Hei, jeg heter Mina, jeg er 23 år gammel og jeg kommer opprinnelig fra Vestbollen, men jeg vokste opp i Kabelvåg. Og jeg har også vært i landsstyret til Folkeaksjon de siste årene. Havet er vårt livsgrunnlag her oppe, og det gir oss så mye. Og når det gjelder mine forhold, så prøver jeg alltid å finne en balanse mellom å gi og ta. Så derfor føler jeg at jeg har en stor jobb å gjøre for havet. Engasjementet mitt i Folkeaksjonen begynte vel egentlig bare med å lytte og lese, fordi denne debatten var veldig levende i lokalmiljøet mitt. Og på et punkt så hadde jeg på en måte fått så mye kunnskap og hørt så mye god argumentasjon at det ble helt uunngåelig å også begynne å bry seg og bruke min egen stemme i denne saken. Og jeg tror vi klarte å vinne denne saken fordi Lofoten, Vesterålen og Senja er helt unikt på verdensbasis. Og dette området fortjener å bli det første som beskyttes og vernes mot oljeindustrien. Det er veldig mange gode minner fra Folkeaksjonen. Så det er vanskelig å bare velge ett. Men jeg vil trekke fram en dag som faktisk var både min beste og verste dag i Folkeaksjonen. Fordi det var dagen vi bestemte oss for å legge ned, og da vi hadde vårt siste landsmøte. Og mitt forslag om å videreføre Folkeaksjonen ble jo nedstemt, og hele denne debatten var en stor styrkeprøve for meg som miljøaktivist. Men da måtte man godta det og se at flertallet i Folkeaksjonen føler at kampen er vunnet, og at det er en seier. Og derfor skulle vi jo feire det, og i løpet av kvelden så var det noen av oss som hadde lyst til å fortsette festen på Arbeideren i Kabelvåg. Så derfor tok vi fembøringen til Folkeaksjonen, og jeg samlet et lite mannskap med flotte, sterke manner, og ble så å si kaptein for denne ferden til Arbeideren. Og det var utrolig artig å på en måte ha denne lille opplevelsen sammen med noen av de flotteste folkene som har vært med i denne kampen. Og jeg tar det litt som en metafor på hvordan vi alle har tatt i et tak og klart å koordinere den innsatsen. Og nå har vi kommet i havn. Mitt råd for å vinne en sak som dette er å operere på faglig grunnlag. Man må også finne så gode argumenter at du kan overbevise til og med din aller bitreste meningsmotstander. Jeg vil også si at man rett og slett aldri må gi opp. Det tok lang tid å få dette til, og det krevde masse innsats, men det var verdt det til slutt. Og man må finne et eller annet som holder engasjementet gående. Enten et mål, eller en art, eller noe som på en måte er ankeret for ditt engasjement. Og så vil jeg også si at man ikke må være redd for å konfrontere middelaldrende menn, fordi det er ikke alt som er sant, bare fordi at de har sagt det veldig mange ganger, og virker som de har veldig mye autoritet, eller makt, eller kompetanse. For det kan du også ha. Et av de viktigste perspektivene i denne debatten har jo vært hvordan fremtid vi ønsker å skape i Lofoten, Vesterålen og Senja. Og noe som er veldig viktig å trekke frem nå er at fremtidens arbeidsplass blir ikke bygd på olje og gass. Og for min del, som har planer om å studere og jobbe med fornybar energi, så det er veldig motiverende å vite at jeg kan komme til Lofoten i fremtiden og kanskje bygge en sektor som vil ha kompetanse i form av mekanikere, ingeniører og teknikere som kan jobbe med disse fornybare næringene i stedet for å bruke all sin tid og energi på å bygge oljenæring.
akkurat her. Så det blir veldig spennende å se hvordan fremtiden i Lofoten blir, og spesielt siden vi har klart å holde det oljefritt. Hva annet kan vi bygge fremtiden på akkurat her? For fremtiden, den er vår, og ungene skal ha mat. Kan ikke sitte der med hua i handa og vente at fisken skal berge seg selv fra olje og kaksa som vil ha mer og profitere på.